Jag går morgon, hjärtaliga välkommen efter att vara samman vid åkna nätten morgon. Kan vi färre att vara samman om Herren och huxa om han. Synja honom prys och lov och höra en bådskap. Och vi färre börjar vi att synja sanchen. Herra himmelsens vid prysa, navnet hans har lov och hått. Sankren kommer på skärmen, men annars han nummer 233. Og nu sång på Guds folks. Synge vel vi. Herra himmelsens vi prysa, navnet hans har lova håll. Löster skärar hajor visa, djeva honom dörd och mått. Pröjse honom, lov och hajor till vår drott. Stor och underfullt landslöje, och signar och ber, alla och namn hans svaje, allt och han hinsamme er. Pröjse honom, allt och hajor, navn hans ger. Tryggt och väl han och lejer, ökl var bräck ju känner han, och någon vere dörd och hajor, som oj öklun hjälpa kan. Pröjse honom, kvar en sal som fräls och fall. Pröjse honom, en glad error, synge hatt en fagnar sång, sol och måne runt och veror, folkasle ager så mång. Pröjse honom, lovpris och lov till kong. Så får jag då höra Ottmar Ferru inlöja. Ja, god morgon, all somol, og en finner hjertelig velkommen til dette beinleismøte som vi strømmer ur Ebenezer. Jeg husker jo med at det nå, ja, hva det mer enn 2 måneder siden at vi fikk vi så 17 til følger, og vi tar ikke vært sammen her i Ebenezer om årgods siden ta, men vi har haft mulighetene haft, og kunne gjørs årgods og gjøkne strøymingene, og til vi ser takk som fire. Sånn morgen pleier vi å være saunnet om brevbrøtingene. Og til området at vi ikke glemmer henta parsten, at vi ikke glemmer det som Herren gjør det for oss. Og i to sambandet vil jeg feien slippe lese samme vittikon ur Lukas evangelium, og det er ur 22. kapitlet, og vi leser fra øren til 1. Da jeg så tøymen kom, settes han til bors,
Og apostlarna vid honom, han sier vittar, mer hever hjertelige langst etter at eta hetta påskalam vittikon, åren i lui. Så jeg sier tikkon, jeg skal aldri atter eta til, for en til våre fullkomme i rujtjegods. Han tok noen kærlig, takka jeg og sier, «Tæt ikke hetta og bytte det middelen tikkvar. Så jeg sier tikkon, fra Jesus stund skal jeg ikke drekke av avvekst og vintræsens for en rujtjegods kjemur. Så tok han brei, takka jeg og breita, gav til ham og sier, «Hette lika mot, som vil give for tikkon. Gjer i hetta til minni om meg.» Og så må løys tok han òsne kærligen at han har kvöldmåltøyna og sier, «Hesen kærliger hin nudje sottmalen og i blåve munnen som vil uthelt for tikkon.» Hetta hever søgnasta måltøy herrans. Han sier det sjálv. Men hetta var òsne fyrste måltøy samkomnar. Da han avleie til tryggvande jeg skulle minnast han. Så hetta var enden av øynarleggjer, men byrjane og på nega som var bedre. Til Herren Jesus, han skulle luja krossdeian, og det var for å vinna okkom. Lukas hever skriva henda kapitlen til okkom, og tog det kanskje òsne særlig avhverst og suttje at ha vidt lese i apostlasøvene, som vi skriver en god 30 år 18 år, disse hendingene her. Det er òsne skriver her av Lukas. Og det er videre vi òsne fra Ingvard har haft eller læreløtene om apostlasøvene, og det er videre vi at Lukas har vært rithøvende til apostlasøvene. Og her leser vi jo de grundelementene som høyrer til samkomna. Godt nok var det skriva 3 år 17, men hvis vi kunne lese ur Apostlasøvne 2, hese kjente i ørendene, de hilde trolig fast vi lærer apostlarna og vi samfellet, vi breibrødringene og vi bønner. Akkurat hvordan lenge tog 18 år at hele anden var kommet i rive samkomna, at dette her blir nevnt videre vid ikke rettelig, men til stort 18 år. Og dette er fire teka oppatte fra tog som Lukas skriver i evangelien. At det helt trolig fast vi lærer apostlarna, vi samfellet, vi breibrødingene og bønner. Og nå har vi jo livet i karantene som ikke lunsje, og myndelagen av storstokken jøkken skjerne, så er det vidt i det, har vi mulighet for å kunne åpne oppatter på nekva måter. Og det tror jeg også en glede til åkken her i Ebenezer, jeg kunne si at det gjør vi også. Vi får også at holde fast om bønner. Vi har gjort det hjemme til åkken selv. Vi har vært få sammen og be for hver nøren. Men vi får nå sammen å kunne møtes her i Ebenezer. Jeg har en bønnerløte sammen. Vi får at ha det første bønnermøte nå måndag kveld i andre kveld, klokken 8. Og det er sjående under tøymon krøvene som myndlagene setter oss. Men i morgen så får vi så møtes etter her i Ebenezer klokken 8. Jeg har en bønnerløte sammen. Men ikke nok vi tog, vi får enda møvlagan. Vi har i øsene, eller tar helt fast vid samfellet. Og tog har vi sånn at øsene giver møvlagan til at vi kunne hava samfellet hver vi annan. Kanskje ikke her i Ebenezer, men heima til hver nøren. Og tog bjøver vi jo de som høyrer til hese samkommet, og ærestenner fra øsene, meldte seg til så vi kunne hava noen husbølger sammen. Så vi kunne møtast, og planen er at vi skulle møtast mye kvöld, så at vi kunne sitte en 6-8 20 sammen, og ikke etter mye kveldsmøtene som vi har strømt på enløys her fra Øsne, og vi kunne mulig synge sammen, og vi kunne tåse om det som vi har lært. Og som jeg nevnte i Janne, så var det Ingvard Pedersen som kommer å lære ur Apostlasøvne.
Så om dette hever til en avhåa, og du vil slippe på her, så gjør vi åkne på ebenezer.fo, eller at de kunne skrive til meg sjølvan, eller Eli Kristiansen. Hitt jo heimasøyna, det stender alt her. Og dette var lykka som, det er kundgjørende som jeg lykka fikk kors i nøyheten her, så vi vil jo gjerne halda sammen om årgods. Men vi er jo sammen for å minnast Herren. Og tog vil jo også gjerne lese sammen vidt dykken, disse kjente ørene som ur 4 Korintbrev 11, som at det en stedfesting av tog som Herren Jesus gjørte vi lærersvøynene eller Aren, han døye, som Lukas stedfester stort 18 år videre finner høyla i andan, og som Paulus også skriver til Korint, samkomna i Korint, 30 år 17 i 18, fire at stedfesta nettopp hettar. Og vi kunne lese sammen ur 11. kapittelet, 4 Korintbrev, og vi leser ur vers 23, og Paulus sier her, «Jeg har vi finnet fra Herren og det som er øyne av lærstikken. Til nottene i Herren Jesus for svitjen tok han brei, takka jeg, breita og sier, hetta er lika mot. Som giver veri for tikkun, gjer i hetta til minne om meg, som leis tok han øyne kærligen, etter kvöldmåltøyna, sier, hesen kærliger er i nødje sottmålene blå og munn, og gjer i hetta så ofta som de drekka det til minne om meg. Så ofta som de eta hetta brei, og drekka henta kærlig, kun gjøre de deie herrans inntil han kjemur. Han som tog edi breie, eller drekke kærlig herrans, overdig av er sikker for lika med blå i herrans. Hvert menneske røyner seg kjolt, og edi ta så av breien og drekke av kærligen. Og vi kunne jo sida hjemme til åkken sjølven og gjøre dette. Vi vet jo, og det har vi nevnt før, troboerne ute av marskene, teka jo av brei og vinn, her som de sitter og tar i omstøven. Sjåmenn, her som tar gjøre det. Familier og kjenningar, folk i utleggt gjøre det. Og vi kunne gjøre det. Men let dere først av øtlån minnast at Herren let seg sjølvan, fær opp av krossen, dødja. Men han røys opp atter, og han vann åknen av frels. Fær vid, takka deg for henda mølagan som du giv i åkken. Vi takka deg for årtut som du giv i åkken, som vi kunne lese ur, som vi kunne være anment ur, og som vi kunne liva etter. Vi ber om at du vil sikna øyne kvann som sitter og lustar, at du vil sikna øyne kvann som er her, at dette må være en særlig løt, at vi må kunne føle at du er nærvær. Begge okkara mittelen her i Ebenezer, men øysene heima til hver ønstøkken her som tider og saman. Vi ber om at du vil sikna til året som vi er bor fram i morgen. Vi tog innan dyra bæra navnet. Amen. Takk for Ottmar. Vi får synja om her hva Herre måtte løy og færre jøkken for okkara skuld. For synja sanjen blåe som rann, pøynan som to bær. Han er nummer 125 i sangbøtjen. Blåve som rann, pøynan som du bær, av månen svigen vær, tun god var fra der her, sägs undan tøyne trånen, sonor Guds vid tårna kronen, hevor galde atla hansens skuld. God du naie er større enn år kund og tøtt,
kärleke, han tålte dejans ved. Vilde krossens världsgudinna, Lusens kron mer att vinna, Nøye tøyner mer, så dyra bær. God tøy nøye større enn år kund og tøy. God tøy nøye, hon viser mer vire mot, ein ofattande prus i kosta i der. God tøy nøye lov tja mer. God tøy nøye lov tja mer. Vi får halta av fram og synja. For synja en kvartett og en som kåre pleier synja til Herren Jesus, hin tøyma og i Getsemane, I aldri gløyma kan. Og det som du har leie, endelig synja vel vi, her som det er. Så får vi ta höra Simon Absalonsen tala. Och han får ta oss om Johannes kapitel 16. Gör så väl Simon. Ja, tack för det.
Og i vikene som færen så har vi sittet og lyst en bok som kallas for, og nå nylig utkommende enskånd, kallas for Where is God in a Coronavirus World. Skrivet av John Lennox. Han stedfester til at ta i menneskene for avgjøringer, og lov vi ikke kører akkurat som etter en snøre, så har man lagt der ved å sette spørninger som man annars er at høye fortrønger. Existentielle spørninger som spørninger om til dømes. Hvor er jeg? Hvor er jeg her? Hva er enda mal vi løy noen? Hver gang vi løy og så videre, så videre. Men jeg kunne huske meg at begynner vi å lese ur Johannes her evangelien 16. kapitlet. Några ørner her Jesus tåsar, eller for jeg ser dem har nevnt at han byr. Her stender Johannes 16:8, hetta talar Jesus, og han lytter opp eie syne mot himne, og sier, Fæir, tøymen er kommen. Gjer sånn til en dyrmatan, for jeg sånn tøyen kan gjøre til dyrmatan. Og så tog vi givet valgt, i øtlen holde, så han skal gjøre øtlen tøymen av et liv som tog vi givet hånden. Og dette er et avgjør liv, at jeg kjenner til den øyneste sanna god, og han som tog sendte Jesus Kristus. Hes kapitlen her er plasseret over, og i middelen til høyla kveldmåltøyna, som vi hørte om Janne, og Getsemane, som det ble sunnet akkurat nå. Jeg hørte en for en tås om Johannes 16 og sier såleis at om du betraktar hessa bok som en helgedom, så kan du nesten si om Johannes 16 at det er helgedomeren inni i helgedomen. At lesa Johannes 16 virkar som at troen inn i det aller høyligste. Du hører Jesus sjálfur som byr. Det som du legger merke til i bønnen til Jesus, til han sier grunnleggende sjálfsfætan. Han vet hvor han er. Han sier hvor han er. En av de store troplagene som menneskene hever i det ved personen Jesus, det er hese spørningen. Hvor var han? Eller hvor er han? For 100 år siden, da kom en bok ut av dansken som kalles for Sagnet om Jesus, skrevet av Georg Brandes. Og her sier høvendren til at han meter til å være rymlig sannløkt at personen Jesus av Nazaret er en uspunnen personer, en fiksjon som omgang de har vært til. Det er ønsken i det som teker en slike utsøk for å være alvorlig. Det har vi ikke betraktet som seriøst. Men spørningen er, hvor er Jesus? Og til skriva er bøker om man har bøker, og til å være stadverksbrantar, nekva bøker ut av marsknaden, som hver er synlig hever et bå på hvor er han, eller hvor er han. Jeg har det beste måten å finne ut av hvor han er, til å lete han selv slippe sida og tale. Men her renner vi dock noe en tropleik. Den tropleiken, det er den helt ovanlige, sterske kjølsfætanen som han lever. Nå alle mennesker har en lære kjølsfætan. En fætan av hvor de er. Jeg hørte en fra en søv om en lakna som arbeider i en psykiatrisk hospital. Og han får inn en stov her, det har vært 2 pasienter. Og han setter seg og prater vidt her. Og han sier så ved Anna, hvor er du? Og sjuklingen sier, han sier, er Napoleon Bonaparte? Nå, sier laknen til, det var veldig interessant. Men, hvordan varst du at du er Napoleon? Så sier sjuklingen, jeg vet det, det er godt sagt hvem. Ta var hin patienten ulla kviker og sværer at det passar i røvis, det har vi omkant sagt. Nå, alle mennesker har til tøyer en avbjørning av kjølsfætan. Det er ikke bare de som kanskje har avbjørninger i sinnen noen, men eisene kanskje vi som kallar okkur normal. Da det kommer til Jesus kjølsfætan, så renner det okkur noen avbjørninger. Og mer damer av medtallet vel til som åndsmævren C.S. Lewis
sier, han sier det såleis, at hikker du at utsøkne om Kristus her, Jesus her, hva han sier om seg sjálva, så hever du ikke nekva møvlager av veljemiddelen. Hvor han eller hvor han er. Han sier såleis, Louis, at et menneske teker år i munnen som hesi her, at opprørsende og livet, han som tror av meg skal leva om han så dør, og hvert han lever og tror av meg, han skal i alle over ikke dødja. Så sier Louis, ja, så hever du bare två møvlager. Annarkvart hos her personer en sannlagan, eller hever han en alvorlig diagnos, og i sjukere sinn. Han sier, årene alt for sterk og måttmykkel til at du hever nekran annan møvlag. Og det er aldri også en logisk nyestøva. Jeg takk, gjerra. Ongen hever nekran til tala som hesen medover 71 nekrar tjenare som er sender ut at han teka Jesus. Da vant jeg atter tomhentur 70, ja, men det er ongen som er tåsa som hesen medover. Og det måtte det øysen gjøre hon rett i. Og det måtte øysen sia, entan det og det. Det er ongen som hever tåsa som han. Kjølsfætanen er sarstu her. Hetta hitt avvia loiv, at jeg kjenner til hin øynasta sanna god, og han som du sendte, Jesus Kristus. Ta tåsa han altså om seg sjálvan, og sier, jeg hitt sanna loive, og jeg hitt avvia loiv. Sluka kjølsfætan hever ikke menneska haft som hyginji av hesar gjør. Og ikke menneska hever sett sluk spår i hamsøvna, som just han, og hever inspirera så nekv. Jeg husker om alle de mange listagreinene som vi finner i det. Takk til dem skallskap i heimen om det. Hamsbogmenter. Om vi takker høvendar som Tolkien, etla Victor Hugo, etla Dostojevski, etla Solzhenitsyn. Ongen hever inspirera hessa mennene som tan fader ikke Galilearen. Og det har skriva seg inn i heimslitteratur. Etla takk tonlistene. Matteus passionerna av Johann Sebastian Bach. Etla oratoriet Messias av Georg Friedrich Händel. Og deilig versk skriva om Galilearen. Etla for inn i myndlistene. Og også om Michelangelo, Leonardo da Vinci, etla Rembrandt. Ongen hever givet dem sånn ekvan utblåster som just Galilearen. Jeg var i Israel i fjør, sammen med nekvan øren føringon. Og den ene dagen vi var i Galilea, og vi hadde silt av vatten om, og jeg kom hjem etter en kveld i hotellet, så sette jeg meg og spekulere her, og så sette jeg meg og skrive noen regler nyer. Det kjentes øyelig størst å hukse seg her, at her ved stranden her, ble heimsøva skriva. Her hendte noe som sette stjupspår i heimsøvene. Og vi skriver her i årene nyer, vi har det silt av Genesaret vattnen og gynnsi fram i strandene. Vi er 36 føringar og i feralene. Genesaret vattnet er et merkesvært naturfribrygd. Det ligger omlag 220 meter under sjøvarmalene og er tuskilt av lagste feskvannskjekver i heimen. Vattnet er kjent med landet til det ligger så lagt. Men vattnet er mest kjent av tog at her ved strandene, her bosetts øyne fra en maver som setter seg sjølvan lagt for å tjene mennesker. Han brukte stunden han åpnet bad som prædikestål og tala i ur badmån til en stora mannfjöld inne av strandene. Okkara tøyarokning stava fra hese mannen. Han er snoningsasen for alla mannatna, og han setter så djup spår i heimsøvna at det er helt avgjørligt at samarbeid han vi neka anna menneska. Etter en avitjan i Israel var fyrverande svenske fortsettelseråharen Tage Erlander spurte hva de hei hotigt han mest av turen om. Jeg gråta jeg såg min søndagsskolesjø, sier Erlander.
Tujara koma og tujara kværa, og att etter att søkker under mål. Men årene som galileeren talar vid vattnet, de er rita vid jatengriftlig og hamsøvna. De bærer framvis mennesken liv og vevn og salartrøst. Ja, det opplever Galilea vattnet i det. Det kjentes som å stå inn i en halvdjedom. Nå er vi vendt atter til spørningen som jeg nevnte, Janne. Hvor er Jesus? Og som jeg sier, Øsne, det er best å lade han selv fortelle hvor han er. Og Johannes Heitjan byr han, og jeg tog som onker kattar, som sagt, for halvdjedomeren inne i halvdjedomen. Og han sier, som jeg nevnte, at dette er hitt avgjør liv, at jeg kjenner til hin øyneste sanna god, og han som to sendte, Jesus Kristus. Hette kjølsfætanen, her sier han hvor han er. Og den store spørningen som jeg nå vil si, spør jeg til oss til. Hva er det tøynfætan av Jesus? Hva er det tøyt bøylad av honom? Han sier, hette er det av jeg lov at jeg kjenner meg. Og spørningen er, hvordan kunne vi lære han å kjenne? Og Sverige mener er pura einfalt. Vi kunne bare lære han å kjenne og gjøre den åpenbering som han gjør oss, og gjøre noen årsøyt, og gjøre noen andre søyt. Herren sier selv og såleis, at vi nægger gjøre vilja mun, så skal han få sanna at kjenne om læreren mun er av meg selv, eller tale fra honom. Altså, eller om god hever sendt han. Han sier at man skal få at kjenne det her. Og til min vittnesbord, at jeg lærte Jesus å kjenne som en smadronker, og mange år finnes, gynnsjen, og jeg har stunder å reflektere over disse tingene, og jeg har noen nekv år. Jeg har ikke svær på alle spørninger, i stedet stadigvæk etter vi nekv spørninger, som ikke får jeg svær på. Men en av sannføringen er til at Jesus er Kristus, Sønner Guds, og at han er frelser i heimsyns. Og han kommer hendt av heimen for å leide etter tog som fortapt vi og vi har frelset til ham. Og vi er i øynene av heimen. Og min bøn, og min vogn, og min ønske er at du øyne skal komme til å kjenne han, og heve til fætan av hånden, som han hever i synnere, kjølsfætan, der han sier, jeg er Sønner Guds. Han stod ena vid en brunn i Samaria, og en kvinna kom ut etter vattnet, og det enda inn i en her, jeg vet ikke om jeg skal kalla den en diskusjon, det er ganske forstørsta bruk av det året, men en eller annen dialog. Og da han tar seg om tilbyan ved henne, da sier hun, jeg vet at Messias kommer. Da han kommer, ta for han å fortelle oss alt. Og så kom svære, til jeg, han som taler vidt. Det har brøtt i henne av liv. Og åpenberingen av Jesus, det har brøtt i liv, ikke øynene kvarjen som har sett seg til alt han. Lett dere be sammen. Herre, vi vender dere til tøyen, og vi takker deg for at du sendte sånn til Jesus Kristus, som er fullkommen god og fullkommen menneske. Takk for han som er given for miskjør okkara, og ble røster opp til okkara rattekjæring. Takk for han som sier er opprøsende og livet, han som tror av meg skal leve om han så dør, og hvert han som lever og tror av meg skal i alle over ikke døde. Her vi be om sikning tøyna i land okkara og i folk okkara. Vi be om sikning tøyna i myndelager okkara, i løgting og landstyre og kommunestyrer og alt det som sitter vi opp. Vi be om visdom fra her. Vi be om fri land i okkara. Vi be om viring for åretøynen, og vi be fram om alt at føringar må få en åpenbering av hvor Jesus er. Da ber vi det om i Jesu navn. Amen. Takk for det, Simon. Takk for det gode årene. Og vi får enda via synkjenta sannsyn om året. Bøyplian hin kæra, dyre skattor var. Og let okkon
lesa i Åregods og lusta etter hva han har tala til okkara. Vi takkar til kun ötlun som har lytt og ønsker til kun godsikning. Sankren er nummer 45 i sangbøkjen. Biblian hin kæra, dyre skatter var, även laikans åre, grøyer sjalar sår, og hon ber fra gode, synd fordømer han. Men vi Kristi deia, ötlan frälsa kan. Lumar djevor åren, mättar mojna sål. Vajder vapn till värjo, rad till dagsens mål. Hevor fjöld av lyfton, lyser mer mojn väg. Og i kvarjon tørve, hjelper finne Og nis mer så åre, trygg mun menneskål. Trondjes tråd til alir, og hos egna sol. Tryggur ui hans örmon, lujen gjeres Vaksande ui nøye, genge herrans vel. Takk for tid, og samle bøttene sammen til nå vi strøm fra sundagsskolen om en av luttla løt. Og det er hjertelig velkomna lust og øysen til vaksne. Takk for
Hej och välkommen till Sundagsskolan Ebenezer. Det är länge sedan vi tar er här. Men Jag vet inte minnas dock. nej, det är det. Så länge så vi har sett Sverige här sen det blev nätten. Nej. Och men det som här var inte Sundagsskolan Ebenezer, hej. Känner kanske inte hur vi det. Nej. Jag heter Halche Och jag heter Jakob. och vi tar bötterna till oss vi och det heter Hanna och Nomi, Boas. Boas, ja. Och Kara, han vatt i ett tid minnas. Han är så trofast, han är alltid här. ja. Till Haljer. Ja. Har du lagt mest till att hvis man scrollar på Facebook och så är det senast med det var corona att ölla nek till lite sofne och tjomvars och något sånt bäcka och Ja. bara då Jag hugga vet sig. Alltså helt det hemma, helt det bara sitta sofne nu så ser. Eller onkel ligger. Ja, jag halte det ganska det här vitt för stockna, det vet jag också som det ska. Ja, och vitt. Akkurat morgonmat och så snä. Men jag husker, alltså är du 24 på det? Jo. Hej, du kanske också kört gott huska till hur vi får det upp på sofne. Ja. Vet du? Just det, det är innan för folk att röra sig. Ja, ha? Så ska vi pröva vita om de kommer upp att standa ur soffna. Öll som bäg till stora och till smaja och till gamla och till lilla. Okej? Uppkom öll upp standa. Eisen du och du Och du. Så inte att du sitter en uppe där, kom. upp ur soffna. Ja. Så läsna. Så får vi till lycka. Att få anda helt ner i bugen. Och så blåser vi det upp. Och det är viktigt att man tar helt ner i bugen efter det. Och tar vi ett här uppe så får vi veta om vi kunde finna något. Suröppel vi spelar, vi tajta suröppel uppe i tränen. Så spelar vi konkurrens i förhjul. Ja. Ja. Det är det. Danmark kanske. Ganska det. Ja. Sen drar jag där. Och så var det alltid på tå. Okej. Och så får vi ner efter. Så att det är för att veta om jag så snäga. Vi så bort med ner, vi så snäga med det. Och ett beina och så får jag vinka till dig. Och det stretcher väl med beinen här och i 18-4. Och så får vi doppa efter. Är det gott nu? Ja. Är du blivit något som vaknar alltid? Nu har alltid det vaknar, ja? Nu vaknar jag ju. Ja, oj. Ordentligt. Yes, så är det klara Sinja. Jag har alltid för Sinja, this little light of mine. Yes. Okej. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Lukta Josef här. Nu ska den lysa björn. Lukta Josef här. Nu ska den lysa björn. Lukta Josef här. Nu ska den lysa björn. Lysa björn, björn, björn. Lysa björn. Se detta är under käpp och nej. Nu ska den lysa björn. Jag ser detta är under käpp och nej. Nu ska den lysa björn. Jag ser detta är under käpp och nej. Nu ska den lysa björn. Lysa björn, björn, björn. Lysa björn. Satan slötja vid. Aj, han släpper till. Nej, Satan slötja vid. Aj, han släpper till. Satan slötja vid. Aj, han släpper till. Lysa bjärs, bjärs, bjärs. Lysa bjärs. Yes. Ordentligt gott. Nå, hassen är ordentligt god. Hassen är en text till. Ja. Minnas det tecknet? Ja. Ja. Yes. Dejligt. Gott. Ja, det var bra. Jag vill vara en vise.
jag för är så just stjärnorna. Ja? Han tar vi det. Ja. Fantastiskt Alger. Helt fantastiskt. Han såna hugsa men han glömmer inte okkom. Det är gott av vita. Ja. Att han kan vara god vid öllesen. Öllvärn. Ja. Det är fantastiskt. Han röpte fullgjort. Så här körde han krossen. Inte längst sedan vi tar här. Årstur. Här röpte han fullgjort. Det syns han. Ja? Yes. Jesus är Herre, så. Han röpte fullgjort, han lever segrar. Satans valde bråte, mörskor skär för må Jesus är Herre. Och halleluja, gångarna kongur, jag vill när han ler. Han röpte fullgjort, han lever segrar. Satans valde bråte, mörskor skär för må Jesus är Herre. Och halleluja, gångarna kongur, jag vill när han ler. Jesus är Herre. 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 I vil og i vi okkara. Han röpte fullgjort, han lever segrar. Satans valde bråte, mörskor skär för må Jesus är Herre. Och halleluja, gångarna konkur, jag vill när han är. Yes. Ordentligt gott. Heiligt. Helt det stand upp i en här en sofna. Jag vet inte. Helt ja. Helt Upp och vi vad tar standa och sitta sagt det kom. Ja, så jag onkel amma hon har bara sett sig binda. Är det lå? Ja, Det kan hon gott. Ja. Helst det. Jo, ta mod det. De bötterna för att vita syns jag kvar skapte blommorna. Ja. Skapte blommornar, blommornar, blommornar. Skapte blommornar, god i himlen och. Skapte stjärnorna, stjärnorna.
säga tacka. Också Vi det, har det så gott i början. Det var den. Ja. Det var så rätt att jag var tacksam för det. Ja. Minnas till att säga tack. Ofta så ber man ofta om det, vet du? Jo, det kommer ofta. Ja. Ja. Så ofta så är det gott att minnas till att säga tack för allt som vi har. Ja, helt säkert. Det är gott. Djup och brej. Oha. Så är det Det där. plats, ja. Vet du det? Vi syns en tvärkvist, ja. Jo. Sätt med fär, så gör vi också Anna. Har tiden något uppskott? Ska det vara som så, eller ska det vara så och så, eller ska det vara att vi inte ser också år, eller? Det är inte år. Vad ska det ske? Djup. Det är nog så ringt. Så kan man börja vid att... Ja, nämligen. Ja, Okej. okej. Har du klarat det här? Jag vet inte. Pröva. Ja, klarat det då? Syns vi skaffat först. Det här. Klart dem. Va? Bra. Nästa först vanligt. Och så gör vi att vi säger Okej, ja. och brej. Okej, ja. Så vi syns ju ordentligt Först vanligt, ja. Kara. Ja. Klar, Kalle? Stämmer ju. Djup och brej, djup och brej, det är en å som rännor djup och brej. Djup och brej, djup och brej, det är en å som rännor djup och brej. Hon rännor till tull, hon rännor till moj, hon halleluja, hon är djup och brej, djup och brej, det är en å som räddar djup och brej. Okej, och nu... Ja, klar? Och brej, en å som räddar och brej. Och brej, det är en å som räddar och brej. Hon räddar till tull, hon räddar till moj, hon förlösens far. Halleluja, hon är och brej, det är en å som räddar och brej. Ja, tecknen kommer att bli så snedigt. Absolut. Nog snägg också med sen, va? Ah, ja, han har nog stått Det är det. Yes. Tänk. Att lusta nu så väl om Jonas och en Det är kväll. nog snägg teckn nästan. Ja. Jag hade att vi blev ordentliga. Vi vaknade ordentliga nu, Jag va? har inte det. Ja. Så jag tittar i stämma. Jag har inte att jag börjar så snart. Yes. Gott. Lusta nu så väl om Jonas och en kväll. Ja. Lusta nu så väl om Jonas och en kväll. Lägg ner dig av bottnen under sjången. Och så kom han här, vad brukte han som fär. Lägg ner dig av bottnen under sjången. Guds boskap han ju bär, och hjärtan och tjösär. Men vill det inte bära den med honom. Han flykte gode fram, och tro han att du tar. Lägg ner dig av bottnen. Så där. Lägg ner dig av Och ordentliga här. Lägg ner dig av bottnen under sjången. Joho, det är också med jag hörde att bottnen. Jag vet inte, kan det passa? Är de hemmanifrån? Ja. In här? Falt det ordentliga, ja. Det är bara ordentliga stått. Rob ordentligt. Ja, ordentliga. Händan då. Och bottnen, värsta kväll, en av er tar jag i bo några år i Danmark, så kom jag efter. Först fyra år i Ebenezer, så kom jag in i tjattlaren. Och så var det söndagsskola, och jag hukte in och blev akkurat blåst som kväll. Bottnen stod bara sunken här, sannsyn ordentligt här. Värsta jag får inte gråta. Men inte så som de man känner. Nej. Som de man ordentligt gläder och ordentligt Glädjes hejt från hjärtat. Ja.
är fantastiskt. Men det är inte så gott att vi har en så god bil. Jo, og jeg glemmer snakk å komme som du skulle alltid høyre bøttene synge så hørst. Ja. Det er det beste å høre bøttene synge og lærst. Ja, jag får alla ömynda mig nu med vi synger att det öll är här och synger samman med oss. Ja, og så synge ordentlig vel vi er hjemme. Det er han ordentlig vel. Ok? Jesus best vil badene. Jesus beste vinor badnana. Jesus beste vinor badnana. Allt du ger han tjamer, aldrig fer han framer. Jesus beste vinor badnana. Är det försöta? Jesus beste vinor badnana. Jesus beste vinor badnana. Allt du ger han tjamer, aldrig fer han framer. Jesus beste vinor badnana. Oi. Vet du kvärt? Nu får vi att synja till lucka alla de bötterna som har haft föringar där. Sen har vi sånt att ska lära oss sista veckorna och ganska onkel som inte har sagt från är att de för synja för dem nu. Ja. Vet du kvärt? Jag säger ju halvtjer att jag ska nog ta en plugg vid det som stått lite. Så det är för att lära plugg om morgon så 80 på 2. Men vad ska min rastdronker han körde nog plugga tror jag. Så jag har 5. Du rasker gå. Ja. Yeah, right. Yes. Och 1. Och en till. Och de har bara väntat att hämta vi här. Eller tog jag teckna på sig. Är det rasker? Ordentlig rasker. Alltså vi kommer flacka för typen som har föringar där. Så pent. Ja. Ja. Så ja, och kvar här har föringar där. Det är William, han blir 4 år. Muy William. Det tog in William, nämligen att look vi honom. Ja. Det var nog större. Ja, 4 år. Och Lea, hon är blivit 8 år. Locka Lea. Och Johannes är sen 8 till locka till Tøyen Eisne. Och Hanna har blivit 11 timmar mega större. Och det tog nämligen. Det är bara det. Självande. Och flackar blir så självån. Och vi, det är nog så god förenkar där. Det är en ordentlig förenkar. Ja, verkligen. Härligt. Stylist. No, men Timo är sen stämmer vi är här. Man får det synja för det. Till loco, och vattnet så klä. Och i vikon är färden och hämta sun och dö. Jag går trick och signe och tätje och i hånd. Till loco, till känt och trång. Till loco, att vattnet så klä. Och i vikon är färden och hämta sun och dö. Jag går trick och signe och tätje och i hånd. Till känt och trång. Ja, vid det söndag ska vi inte tänka hjärsta eller klocka och här är en siktning. Och vad man blir att få att det här tack på att det tar tid. Kom att söndag ska vara inte tycker. Du kan få. Ja. Ska Tack ta att ett William. William. Välja. Jag låter William mest nu. Ja, William vill Det glad. är inte inte att man helt där så går att höj. Ja, det ser jag. Yes. Och jag vill bara toucha in där. Jag ser det att jag Ja. nästa skrumma. Det är det. Händer inte jag näkt, vad är det jag här? No. Därför att komma. Ja, det är galet. Men det är alltid förenkar att det är corona, det är inte så snart. Det är inte ordnat detsamma. Nej, det är inte Nej. alla detsamma, men det är alltid han hej en gång förenkar det. Det Ja. var akkurat så att man kunde vara inte mer sen. Ja, men Så att, hej du Onkel- går på en lägga hemma. Ja, ja, allt där. ja. Det var ordentligt gott. Det är inte övrigt, ja. Ja. Det är gott att det blir mer vanligt. Det blir inte mer vanligt nu. Nu börjar det kunna komma sin Det till är mig. dejligt att inte nu corona för ju. Ja, det är vi glada för. Ja, alltså. Jag har alltid, jag vill för sin jobb. Ja, Nu nu kommer han här. kommer han. Ja, Men god är så stor. och så halvtjer. Det är så tror jag för så alltså jag vant jag vet det var sånt lättare när vi kommer med svåra veckor. Jag vet Ja, jag har alltid, Ja. jag vet, vi tar faktiskt själv också att det faktiskt
Det är väl en rörsla där. Men Kärlek, ja. Så det är bara gott. Ja. Så, Klar? ja. Yes. Min god är så stark, så stärker och går där inte som han inte kan. Min god är så stark, så stärker och går där inte som han inte kan. Han är vår skatt, kvars fjäll och kvart där, häver och stjärnor där äntlar. Min god är så stark, så stärker och går där som han inte kan. Yes. Ja. Ordla går. Hatt det här är så en som är sin länge. Vet du vad? Om jag klatrar, ja, nämligen. Ja. Du, jag husker om det, vi prøver hemma. Och jag husker inte, alltså räck, vi gör så, alltså vi gör så, hur gör Jag har inte man kan välja. Alltså det är man på vad du vill räcka. Ja. Alltså du väljer kan och så räcker man så. Oh ja, Och så man räcker som en åra på så Ja. rör man så. okej. Jag vet inte vad andra man gör. Kapprower, så. Jag Ja. är bara så annars, du är ordentligt väl, alltså. Ja. Ja. Så Ja. kan man också välja själv. Ja, okej. Ja. Faktiskt, där vi, jag säger på oss, kom rest upp, nu ska vi vänja, och så sang jag, hur var det sang? Om räckve, runt om alla ver, bo oss eller alla ver, så är du rävliga må. Så jag var helst inte rätt till det, ja. Det är bara klara det. Ja, det var bra. Så. Visst, jag skulle inte förklara sen, hur är det nu? Ja, men alltså titta, visst så om vi klättrar och så tar det visst reglerna här är det och så för det första där är alla lika alla väg. Oh ja. Så till om vi klättrar så är det om vi räckve, om vi svimmer ner djupt och havsens botten. Så för det liksom svimmer först och så kan vi ner. Djupt och havsens botten. Och så är det sista om vi körer så körer vi Ja. och slikva. Ja? Ja. Runt här är det runt om alla ver. Här är det runt om alla väg. Och inte ta man kapprower. Nej, inte så långt. Så ta god och alltid här. Han är alla ställen där. Alla ställen, så gör man så, alla ställen Alla är. ställen där. Ja. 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 Att ta färdigt, finner jag. Ja, gott. Vi går då. Om jag klatrar upp på högsta träd. Om jag klatrar upp på högsta träd. Så är det god och allt vi här. Han är alla ställen när. Om vi räcker ut av stora här. Om vi räcker ut av stora här. Så är det god och allt vi här. Han är alla ställen när. Om vi svimmer kaven ner djupa havsens båt. Om vi svimmer kaven ner djupa havsens båt. Så är det god och allt vi här. Han är alla ställen när. Om vi flyger runt om alla väg. Om vi flyger runt om alla väg. Så är det god och allt vi här. Han är alla ställen när. Ja, det gick nog så väl. Ja. Ordentligt gott. Så, nu får jag sätta tempa sig ner allt. Ja, vi får göra klart till sövna. Tvinna dörrt och offra er. Han är så vänlig. Han är ordentligt bättre. Ja. Tøyna dør du offra je, ta du komst av handen, og av hånden når du skapte vars du sær du.
krossen Jack kan fyra med. Vägen ut till krossen Jack kan fyra med. Jag fyra med. Jag fyra med. Vägen ut till krossen Jack kan fyra med. Och då jag fyra med. Anna Procenta. Vägen ut till krossen Jack kan fyra med. Jag fyra med. Jag fyra med. Vägen ut till krossen Jack kan fyra med. Och då jag fyra med. Så har vi ett första sang. Och där var Jesus kom in. In i hjärtat. In i det. Jesus kom in. Jesus kom in. Kom in i mitt hjärta. Jesus kom in i det korsindaste. Kom in i mitt hjärta, Jesus. Så läs. Så kommer Heine att ända vi på. Säkert kommer jag fortälla så först. Och så kommer Heine. Ja. Tack för det. Det var Ja, så tack för dejligt. sångsväl vi. Ja. Har du stått till å være etter det? Ja, så dejligt. Jeg tror ikke det. Nej, ska bara vara. Ja, jeg vet ikke det bra. Nei, takk. Nei, vi kommer ganske etter den her. Og vi gleder oss ordentlig når jeg får være samlet etter, ikke Tack glädje vi dock kom till. Och så Ja. öll på ett njart. Tack för Det det. var ordentlig godt. Ja. Ja. Nu får vi att höra en söve från Sigrid. Och vi tackar de som fantastiska bötterna och mamman för att ha sunnet sammen med oss. Så Sigrid, är du klar? Ja. Det kan komme her i vær. Helt heine skulle du bedre etter firma, men det svant han ikke om ånden i det. Ja, jeg får jo det. Jeg forteller til dere. Jeg vet om alt rykker her som er. Ja. Jeg får jo det. Jeg forteller til dere om en henting som får fram for nekvån og arrangørene. Det var en land som heter Israel. Og det hendte for det var en 130 år at David hever konger i Israel. Gyte til minnes David, han vann av Goliat. Han var en maver og en konger som troe gode og fylte honom. Men at han hever konger, da var det ikke skiftende vi tog. Nækker konger tar troe gode og fylte honom, men ærer tar vel de ikke av gode å gjøre. Og han som var konger nå, og i Israel, han hadde Akab, og han var en av oss nere som ikke ville ha nækka vi gode å gjøre. Han og konan Sara, de valgte å fylle øren gode, at Baal og Ashere, så da de boede, så boede de til Baal og Ashere. Og eisen i heien, denne konan, tja Akab, hun faktisk sørst fire, at en rikva og følte som troe gode, de var blevet drypen. Så følte som var etter nå, nekva dem de troe Baal og fylte Baal, lukka som konkeren og konan. Men det var ikke ødelfølgene som hadde vent gode bedre. En av oss nær som troe gode og lortet etter honom, han at Elias. Og Elias, han var profeter. Profeter, det vil si at han var en som god tog seg vi,
og fortalte i mest, og så ble han sendt av sted til kongen eller til følge, vi tog som god har sagt. Og Elias, han var nå sendt til hentan her Akab, som var konger. Og han kom så, hvis vi fører om mynden her, så kom Elias, han var nå, og tog seg ved Akab, og han sier ved Akab, eftersom at du venter fra gode, og finner ikke eisen i alt følt, og venter seg til Baal, så for at de nå ikke at det var regn i landet noen, og i lenka tog, ikke for en jeg sier fra. Akab, han tror shortlisten ner. Han tror jo av Baal, og tror at det var Baal som syrte for at det regnet, og at det kom til hesten, det var mat, og her var det godt. Så han tror ikke på et her, og Elias han slapp så sted, og det var det. Men togen gikk, og det visste seg at det ble såleis som Elias har sagt. Og det regnet ikke, og det regnet ikke, og det begynte å bli en tropleie, og Akab konger kjente så på ut om at leite etter Elias. Det var han som er i ordnet her, og det ble sendt på ut, og folk leite og rundt i ødelen rydsen etter Elias, men ånden fann han, og togen gikk, og det ble torrere, og at enda rykket seg ikke få noe vekse. Jordene begynte å bli ytla fyre, og folkene sjånt, og det ble hunkersnøy om land. Men God tog seg av Elias, og syrte fyre honom, og han hei vært inne til kongen, og beina vet, hei God sendt han sagt, vi er ferd til en A, som jeg forteller der, og her skal du være, og så skal jeg takke meg av der. Og han kunne så være vise åndene her, og få drekker åndene, og God syrte for at han fikk med eisene. Han sendte raunar at Jon eta, men som togen gikk, så det regnet ikke jo i øyla lenka tog, så tatt den i øyen opp. Men God har ikke glemt Elias. Han sier vi er ferd til Sarepta, til en by som heter Sarepta, og her skal du finne en anke, og du skal være her til henne. Og God syrte så fire at Antjan og soner henne, og Elias, kom til å ha det godt her. Men Elias sier så være her nå i 3 år. I 3 år har det ikke regnet, og ta kom på etter fra God. God tar seg ved Elias, og sier ferd, og finn Akab kong, til nå atlet. Det skal få regnet. Og Elias får så av sted fra Sarepta og får så etter å finne Akab mot Samaria her han helt til. Og det var øyla rinkestanter her nå i Samaria, her var hunkersnøy og kongeren, han var sin drønøy hva han skulle gjøre, og han kattlet så til sånn Obadja, som var en av tjeneren tjånen, en av månen tjånen, og sier vi var nødt til å gjøre et eller annet nå, og her er ikke mæter, og ikke vatten, og vi tar for nekv jord til ta græset som er etter, og vi må få vite, og han sendte så Obadja, han sier vi kom færre hver sin att, og leita rundt i landet, her som ager og løtjer, og så vite om her er nok græs og stedet. Til vi hette alle, så var vi simpelthen nødt til å drepe noen av jorden, til det er ikke nok til det. Og der får så av sted, og i gang til å leite. Og tatt så er det affærene, så vil Obadja øyelig klokker, da han møter Elias. Obadja var faktisk en av teimene som tror gode. Og jeg faktisk vil vite hjulpet folk som tror gode. Og han ser så Elias, han sier, Elias, er det du? Og Elias, han gjør det kjøttet, og nå var han sentra og gode ved en bov, og han sier, Obadja, for finn Akab, til at jeg må ta seg ved han. Obadja, du kan ikke sende meg til kongen, og så kom jeg etter her ved hon, vi tar leit etter om alt rujtje, og så kom jeg etter, så stod seg færen, og så ble jeg drypen. Og Elias sier, nei, jeg skal nok, jeg lover der, jeg skal være her på en. Obadja får så skundet seg et sted, at jeg finner kongen. Og da han har funnet kongen, kom han ved sin glede i båten, jeg har funnet Elias, han skal vel ta seg, vet du, og kongren, han var ikke akkurat glæver, altså det var godt sånn at Elias var funnet, men da han kom til Elias, så skjelte han ut, og så gikk hva du gjør til tøynskilt, ikke regna, og det er hunkersnøy om landet. Men vi så ikke Elias, han sværer etter, han sier nei, kongren, til ikke er, til to, og atten til at herre vent seg fra gode, og det er god som er gjørst at det ikke vil regna, vi tror jeg er. Jeg tror jeg to venter fra gode og til Baal. Men fær to nå, og samla folket, Usjas folk, og profetene, Tjabal og Asherah, og samla deg ødel av Karmelsfjallet, så skal jeg ta seg vidt deg.
Konkren, han kunde sagt, jag tror inte lust det här, hur ska jag lust det här, men här var inte jag var välja ut i att här var hunkersnö om landet, och det var faktiskt att nu Elias har sagt att det är inte för att räkna, att det inte räkna, så han måtte helt bara lusta. Så konkren sände på börjar ut. Han kunde inte visste vad det är, så kunde han kort i sjönvarspe, eller utvarspe, eller sända snap runt löd, eller Facebook, men det var inte möjligt, så han måtte simpelthen sända folk ut om allt rujtje, och hästbärtje, och öron säkert, och det blev så given efter hans sida vi för att samla folket. Och det blev så sendt på utlöd, vi så inte en god stender her, det tror vi på og sånt. Og det ble sagt vi folket, nå Elias kom atler at håsa vi folket, og vi alle profeterna, så vi skulle nå samlas av Karmelsfjallet. Og det ville det så gjerne finne av hva dette var for noe. Så de får ødla sted, og får ut til Karmelsfjall. Og da de kom her, stod Elias klarer, og han tog seg vi folket, og han sier vitt deg, nå må du, hva vilja de, de må huske om hva de vilja. Hvis det er god, himmelsens, hvis han er god, så fyller ikke honom. Men hvis Baal er god, så fyller ikke honom. Ikke bare kan gå skifte middelen som de gjør. Og han sier vitt deg, hvor er det? Her er 400 profeter til Baal, er en profeter her til gode. Låt oss nu ena för alla finna det av hver han ordentlig god. Så det som vi skulle göra är att vi skulle få oss hver sin tarv, och vi skulle lägga han av ett altar, och vi skulle inte kunna någon eld då, och han som svärar av himmelen vid eldet, det han ordentlig god. Han som täntrar lukka som offre, så att det blir bränt upp, det han ordentlig god. Og folk hugsa jo, hatta var et godt åskott. Det ville det gjerne, at dette her skulle lykkes som avgjørende. Og han sier, tid er nekver, og tid skulle slippe byrja. Så profetene kjøp alt her for i gang, og skår tarven opp, og bygde altare opp, og løtte brenne av, og tarven av, men der kunne ikke tentre elden. Så tar for i gang, og byrja av, så inn råp, og som tar gjør det til Baal, og tar ginko rundt om etter altare, og tar røpte, og tar sjunk, og røpte meira, og tar byrja om morgenen, og tøyen gikk, der gikk en tøyme, der gikk 2 tøymer, tar røpte vujere, og da det kom til middag, da det røpte nekra tøymer, så byrja Elias å være, jeg vet ikke, sinte freker, kan man säga, og han sier vitt der, råpe herrar, de må råpe herrar, det er jo god. Kanskje han sitter og huksar om også ordentlig viktig, eller kanskje han fær noksane, kanskje han fær ferast, eller kanskje han sånaver, råpe herrar, så fær han nokka vakna. Ikke så eller pentkjørst kanskje, men det gjør han, og tar røpte, og tar røpte herrar, og tar ble vi, og nekva tøymer at træt, og det stemte at det kom, og det kvöldet og røptar en, men her hørtes ikke jo. Der fikk hun ikke svær. Og det er sjølvande tog at Baal er ikke goder. Asherah var ikke virkelig goder, og her var ikke som hørte der, som kunne svære. Elias får så gjøre klart, og han bygde alt der oppeisene, hvor det brenner av, drepa en tarv, leie han av, hette det hans beirek der, leie jeg mynt om, og tar råpa, og så får han selv i gang. Da han har byggt alt der opp, så skriver han en underlig på. Han sier, jeg vil gjerne ha 4 krukker vid vattnet. Og konkeren han, altså, det hørte jo ikke nekke vatten og alt det der, men han også, ok, altså, nå rikker jeg det ikke til Baal-profeten å få et attentre, at det godt nok helt ikke skal rikke til Elias, og han skal lukke som prekk på at det er ikke feil. Så det var han så vi på, og han får 4 krukker av vattnet, det var årst og diver. Han sier, hva skal jeg gjøre med 4 træt? Og han øyset og diver, og 4 træt, og øyset og diver. Og da han er i årst 12 kanner, og han er greva, faktisk denne veit, lukke som rundt han om, så vatten var fullt rundt han om. Så hører vi at han venter seg til god. Og jeg hadde vidt lese det bare opp her i 4 kongabok, og det stender her på en, hva Elias sier. For han får ikke i gang til en lenka prosess, men han sier, Herre, god Abrahams, Isaks og Israels, let ut det være sanna, at du er god i Israel, og at jeg er tjenere tøyen, og at det etter både tøynen jeg har gjort alt dette. Sværa mer, Herre, sværa mer, så hetta folk kan sanna at du, Herre, er god,
og at to venter hjärsta tarra atter til toin. Det var bønnen til Elias til god, at han måtte svære og lade eld komme nyer, og alt der så folk skulle finne det av at god skaparen, at her vært han sanne god. Og nästa vers stender, ta fall elder av himmelen. Ta fall elder herrans nyer. Han gjør det enda av brenne offren, brenne noen, gråte noen, og torska i opp vattnet som i grøvene vær. Så det skulle ikke noe lengt prosess og røyne og kjente når han ber til god om at god nå skulle vise folk noen at han var god, han eneste god, og elder kom beint ned av himmelen. Og det stender at, hvis vi skal bare være her, at folk de fotle ned. Det stender hetta sa alt folket, og tar fotle ned og anledd sutt og søtte til Herren som er god, til Herren som er god. Og Elias, han sendte, så han fikk så samla alle disse Baals-profetene, og profetene tjasjer, og tar ble ført til borster, og det stender at her ble dryppende. Og Elias, han sier vi Akab kong, hver to bare sete nå, og fatter eta og drekka, og så rekne fyrre koma nå. Og nå er jeg følt, de hadde vent vid, de hadde se hvor var god, og de hadde vent vid til god. Og det stender at Akab får nyan av fjalla tinten, og her han boja i etter gode. Og da han sa at nå blir det skudja komme opp ut fra haven og ned, så sendte han båt til kongen og sier, fær nå heim, det er nå for at Arne rekna sånn ikke, at du ikke slipper heim for å rekne. Og ta for å rekne og ta ikke ned. Så jeg sprekva i godset, og Karmes fjallet han det igjen, at han vært han eneste sanne god. Og til han god som vi snakker om her, hva sånn det tar vi da sånn det skulle. Og møten Arne snakker om god som har skapt dere, og god som elskar okkon. Han ville hava Israelsfolk å vente seg til så inn, og tog han gjort alt dette, så de skulle vente seg atter til han, og tilbe han, og ikke noen annen. Takk for det. Så kommer Heine, at han er bra. Ja, takk for det, Sigrid. En god søve som viser at vi kunne lytte av Herren, av god dere, og vi kunne bia til han. Hver omstående vi ender jo i, så høyrer han okken alltid, og han er alltid okken her. Og han sverer sin okkara bønn, skulle vi tverre at bia. Gå god himmels svær, vi takkar deg for at du lustar tar vi bia, du høyrer rødt okkara, og takk for at du sverer bønnen, Herre. Takk for at du teker der av okken, Herre, og du viser okken hvor du erst. Takk, Herre, for at du viste okken den største kærleggene, og du kunne vise okken, da du gav sånn Jesus, at du ikke for okken, og Golgata kross i her. Takk for at du er en god som elskar okken overalt, som hever veit hva bor i gjørsten okkara, veit hva okkara tørver Herre. Takk for at du er bønnarsvør, takk for at du siknar okkon, Herre. Vi bid om, Herre, at dævren det, framhaltande en gode dæver, Herre, verkja bøtten noen, verkja de vaksne, passa vel på okkon, gå godt, og hjelp okkon at hava egne ventat her, hava til i okkara hoa, og ikke gløyma til her. Takk for at vi kunne synge om det, og vi kunne høre søver om det, Herre, hvor så går du erst. Og takk, Herre, for at vi at hava gjort okra synder, og tryggva at Jesus døy for okkon. Ei et evet liv oppkjatt her. Jeg vet en dag skulle suttjast opp i himmelen og kjatt her. Hjelp okkon at gjøre det størst for okkon, Herre, og hava til ei okkara venta til. Og i tøyne navn, amen. Takk for det til ødelbøtten og vaksne som har lytt av. Vi får at det neste sondag at møtes av netten, og vi ønsker at det kunne en gode vike. Det er spennende å kjenne om bøtten, og sin større bøtten, og skolen blir etter, og badnagerne blir her. Og vi tvåner at de får en gode vike, og vi gleder oss at det kunne etter. Takk for det.